Vi har veldig mye harde, tøffe, drivende låter med masse lyd og hardslående greier. Så vi trenger noe som kan bryte opp litt, da, for eksempel midt inne i platta. Som gir både et litt annet bilde av gutta og et litt sånt meditativt break, da. For å få litt variasjon i plata, og for å putte gutta litt ut av komfortzonen, da. Se hva som, om vi kan få inn en litt mer sånn skauprogg oppe etter, og ikke bare sånn hard rock. Så det blir det som blir spennende nå. Skal vi prøve litt, eller? Gjerne det. Vi må tenke sånn, nå sitter vi i skauen. Kan jeg gjøre en finne litt? Ja. Takten er vel å finne noe fils, noe annerledes som ikke vi har gjort før på plata, noe som skal være litt improvisert. I den grad vi kan improvisere, så improviserer vi rundt noe Jørgen har lagd. Så er det sånn band, det kjenner oss jo, da spiller vi.